Og da kan vi gå til det som vårt kulturhistoriske innslag, og vi starter akkurat i dette møtet en lang og spennende vandring som introduksjon til de nye kommunestyremøtene våre. 10 minutters innslag skal vi ha for å bli kjent med bygda vår, bygdas historie, bygdas kultur. Og nå det slik at geologien faktisk avgjørende for boligstrukturen som vi har i dag. Og på 10 minutter så skal vår egen kommunestyrerepresentant Åndrå si noe om dette, geologien og fra istiden, og jeg tror han skal bevege seg gjennom veldig, veldig lang tidshorisont. Jeg skal ikke bruke av din tid, for jeg vet at da blir du stresset, men du skal få en 10 minutter på da å starte det som skal bli en spennende vandring. Vi gleder oss. Takk for det. Jeg biolog, ikke geolog, men i fagbiologi så må man ha litt forståelse av hva som under oss og hva det hele starter med. Og geologien liksom i bånd av det hele, og for de av dere som har lyst til å liksom lære bergarten i Asker, så når dere går ned på pyramiden, der det ordnet i de lagrekker som de ligger stablet oppover hverandre i geologisk historie i Asker. På nettet så ligger en liten brukerveiledning hva de forskjellige lagene Den største utfordringen, når man skal forstå geologi, det å forstå hvilken tidsdybde som ligger til grunn for denne jordkloden her, og de utviklingene og det som har skjedd. Og uten en viss forståelse for det, så har man ikke sjans til å skjønne geologien. Og derfor har jeg med meg tau her. Det en 45-50 meter langt, som vi sier at 1 centimeter på dette tauet her 1 million år, så går det opp med jordas historie. Og det liksom sånn et definisjonsspørsmål. Når den klumpen størkna, og når vi kan kalle den en jordklode, men det skjedde en eller annen gang mellom 4,5 og 5 millioner år siden, 5 milliarder år siden. Og der surra denne her stadig kaldere kloden inn i dette solsystemet. Og det tok veldig lang tid før det egentlig skjedde noe særlig. Først når det hadde gått... Jeg drar på litt her for å komme rundt hele veien til liksom når det begynner å, så vidt å synes av liv. For det tok sin tid. Etter en 3600, eller for 3600 millioner år siden, så liksom dukker de første algene og liksom sånne primitive sakene som vi kan spore, ikke sant? Det også innmari vanskelig å finne fossiler fra den tiden nede i grunnfjellet, men vi har funnet fossiler som vi tror rundt 3600 millioner år gamle. De tidsangivelsene som jeg har her nå, de sånn veldig cirka, i hvert fall sånn i starten her, kan vi ha bommet på mye mer enn noen måneder, altså. Tida går, og det grunnfjellet på en måte har fått noe tegn til liv, da. Og evolusjonen maler sakte, ikke sant? Det tar ganske lang tid å få til noe særlig mer liv når du bare har et par arter å bygge på. Men ute der et eller annet sted så baller det på seg, og tida går fortsatt. Det ganske lang tid før man liksom borte her begynner å skje noe. Og her nå kommer vi til en periode som egentlig veldig lite trukket fram. Grunnen til at jeg nevner den nå, det at i den perioden Eocambrium, så ble Asker dekket av vann, havet seg innover. Og det var en sånn viktig periode, fordi det at havet Asker sto under vann ganske lenge, det forutsetning for den geologiske perioden som kalles Kambrosilur, som egentlig består av Kambrium, Ordovisium og Silur. Da var det hav her. Det var noen millioner år da, og elvene dro med seg leire ut. Og i dette havet så var det trilobitter. Det kan vi finne når vi hakker i steinene her. Det var blekkspruter og muslinger, og etter hvert så kom disse urfiskene også. Og på slutten av den perioden så begynner livet å innta land. Dette her at noen kunne innta land handler blant annet om at uratmosfæren som var borte når jeg startet her, inneholdt null oksygen. Det var bare mye annet rart der. Så har plantene gradvis da greid å produsere oksygen, sånn at det var en atmosfære som også kunne danne et ozonlag, som kunne skape den beskyttelsen som måtte til
for at artene kunne innta landjorda. Og så, når det først har skjedd, så begynner liksom dette her geologiske å gå ganske fort. Da kommer det devon like etterpå, her sånn. Og da kommer de første amfibiene, altså det frosker og salamander og sånt nå. Og vi begynner å få sånne der trepalmer og bregner og snelleplanter og kråkfotplanter. Gradvis I karbon, kommer vi her sånn, da var det store skoger med sånne bregnetrær og snelletrær og sånt nå. Insektene gjør sitt inntreden på arenaen, og kullforekomstene våre I dag, de fra karbontiden og de gamle skogene som, som sto den gangen. Men så kommer vi til det som på en måte det spesielle for Asker, og som et sånn geologisk fenomen som står I all internasjonal litteratur om geologi, så lærer de om Oslofeltet. Dette skjedde I perioden Perm, hvor kryptyrene, altså hvor salamanderne, som avhengige, eller amfibiene, som avhengige av ungene sine I vann, så kunne kryptyrene innta landjorda skikkelig med at de gjorde seg uavhengige av vann og la egg opp på land. Og på den tida, så sprekker Oslofeltet opp, og jeg prøvde å lage meg en sånn liten tegnefilm av dette sånn. Hvis du ser at vi hadde grunnfjellene, så var det dette havet som var oppe, og oppi dette havet så drøssa det ned sedimenter, og gradvis så var det et ganske tjukt lag. Men så skjedde dette her at Oslofeltet datt ned. Det var vulkan, eller altså jordskorpene selv litt på seg, det datt ned cirka 1000 meter ned. Oppi det hele så var det masse vulkaner, og det så ikke akkurat sånn ut, men du kan tenke seg sånn, og så går tiden sann, en 225 millioner år, du verden som tida går, så sitter vi igjen, så har vi slippet av, og så ser du at det liksom rundt oss det grunnfjell, og så ligger igjen disse kalkforekomstene som Oslofeltet. Og så har det latt det være igjen en liten sånn rød knatt oppå der, og det denne lavaen som strømte ut, og som bergarten rombeporfyr, som også veldig spesiell for oss. Her kambrosilurbergartene. De ligger som en sånn lagdelt sånn. De står på høykant mange steder. De jo avsatt nedover sånn. Men fordi at lenge før dette her, så krasja Nord-Amerika og Europa, så at hele lakene krølla seg veldig, og derfor så står det litt opp og ned sånn. Og summen av alle disse lagene liksom hele den geologiske perioden her sånn, med fossiler og veldig spesielle fossillag. Og blant annet I japanske lærebøker står det mye om dette, så der kommer delegasjoner fra Japan ute på øyene og sånt, for å se helt spesielle fossilforekomster, hvor du kan følge de forskjellige lagene og historiske periodene. Spannlokket ytterst der en veldig spesielle fossiler. Og da denne rombeporfyr, den bergarten, lavabergarten, som vi har da mye av innover Vestmarka her, den finns ellers bare I Øst-Afrika og Antarktis. Kjenner dere, liksom skal dere på besøk et eller annet sted I verden, og de interessert I geologi, så stikk ut og ta med en sånn steintrøm. De blir henrykt. Den sjelden. Trias, Jura, Krit, det tre nye perioder. Da var det flygeøgler og dinosaurer, og bartrærne dukket opp. Så vidt noen skarve fugler og pattedyr. Det var ynkelige små vesener og gjorde lite ut av seg. Men det den perioden, hvor her sånn kommer her, som oljen og gassen I Nordsjøen ble produsert I. Og så går tida videre til tertiær. Det liksom en av den siste perioden geologisk sett, hvor fugler og pattedyr inntok verden, og blomstene dukket opp. Alle de skogene jeg snakket om før nå, de har bestått av bartrær eller palmer og sånt nå. Det først I denne perioden at de dekkfrøde plantene dukker opp. Og helt borti her. Så når det 2 millioner år, altså når det 2 centimeter igjen på dette tauet mitt, så dukker menneskapene opp. Og når det 1,5 millimeter igjen på dette tauet, så kommer arten menneske. Det den tidsdybden som ligger tilbake, liksom, som vi må skjønne hvor ufattelig ynkelig liten tid vi har vært på jordkloden, og hva vi egentlig forvalter av en tid og økologiske systemer. Så den siste perioden her, som kalles kvartærgeologi, da skjedde det mye. Da var det istider. De har lagt igjen morener, og det har vært en landheving, altså, fordi at den tjukke iskappa trøkte jorda ned, som du trøkker inn en fotball. Når den smelter, så stiger jorda igjen, og derfor har det vært en landheving, og vi har en såkalt marin grense, som en drøye 200 meter over havet. Og en av de veldig spesielle tingene med Asker at vi har en havstrand liggende overfor Semsonna her,
overfor Beiten sånn. Den også internasjonalt veldig kjent. Det en gammel strand fra den gangen havet sto her og vaska. Og alt nedenfor denne her marine grense inneholder leire og næringsrike sedimenter, som det som gjør at vi har en veldig god og rik dyrkingsjord. Og disse sedimentene står da i forbindelse med, altså både den kalksteinen veldig næringsrik, veldig spesiell i norsk målestokk, som stort sett ellers består av sure bergarter, så det en basisk næringsrik bergart. Og så rombeporfyren også næringsrik, et basisk bergart, sånn at det sur nedbør og sånt, nå biter ikke på oss, og jorda blir veldig fruktbar. Og bare sånn helt avslutningsvis, så viser jeg, dette her på en måte, satellittbildet litt sånn på snei, men viser hvordan det så ut for noen år siden i hvert fall. Med det grå her bebyggelsen hvor vi har bebygd, og dette kalken, der hvor kalken i dagen i dette området. Og vi ser at vi har bebygd veldig akkurat der hvor den mest spesielle geologien i Norge Og en annen sånn kuriositet at denne sprekken her, sånn, altså det bratte Nesoddlandet, det akkurat den forkastningen der hvor dette skjedde. Den svinger litt sånn. Og den forkastningen går nøyaktig under Oslo Plaza. Så hvis det blir et jordskjelv til i dette området, og det var et sist i 1904, så det ganske stor sannsynlighet for at det går akkurat midt under Oslo Plaza. Det ett sted man ikke skulle bygge skyskraper i Oslo, så var det akkurat der. Og så bare avslutningsvis, i gamle dager på gammelnorsk, så ble Øssia fjorden, den ble kalt Hjelken. Og en hjelk en gjella hest som svært lite fruktbar. Og det liksom var symbolikken. Altså, på denne siden av fjorden så var det grunnfjell og dårlig jord og lite stell, mens på denne siden av fjorden så var det fruktbart og fint. Og det det vi bebor, og det det vi forvalter, og det det vi skal ta vare på. Det var geologien 5 milliarder år på 10 minutter. Tusen takk skal du ha. Det nesten fristende, vet du, å be deg fortsette og bare tenke at det var vel så interessant som det vi skal ta fatt på vi nå. Nei, det kan jeg ikke si. Men det var et veldig engasjert innlegg om vår aller eldste historie. Det jo noe med å ta med seg det også. Jeg ble litt hensatt tilbake til skoletiden, jeg må innrømme det. Jeg husker heldigvis noe av dette, men langt fra detaljene. Og så kan vi bare glede oss, fordi vi skal jo få fortsettelsen i de neste møtene. Og enda har vi ikke hilst på den første askebøringen. Så dette kan bli veldig interessant. Så hjertelig takk. Det også veldig morsomt at vi kan ha sånne ressurser internt og bruke det vi har. Jeg vet ikke om det andre som tar utfordringen videre, men det skal vi komme tilbake til. Tusen takk til Rune Andra. Da skal vi gå til sakskartet. Nå ser det ut som historien rulles tilbake i tid.